Dobar dan i dobro ste došli i na ovaj video. God dag og velkommen på den video. I dag vi har en veldig interessant mann som kommer på min behandling. God dag og velkommen på den behandling. Tusen takk, koselig å få være her igjen. Inače on dolazi jednom mesečno i dolazi nam iz Osla. Fra hvor kommer, hvor bor du? Jeg bor i Oslo. Ja, og du kommer en ganger i måneder eller en ganger i 2 måneder? Jeg har kommet flere ganger, men det har ikke kommet her i vinteren. Så det har vært noen måneder siden sist. Ja. Men jeg pleier å komme hit for å få behandling for skulder- og nakkeplager. Znači imao je problema sa vratom i sa ramenom. Men du er nå veldig frisk og veldig god i ansikt og fantastisk energi og forma. Jeg er veldig fornøyd med deg. Tusen takk, jeg er veldig fornøyd med deg også. Jeg får alltid god behandling her. Ja. Kaže da je jako zadovoljan, inače on je doktor konvencionalne medicine i on ima jako stresan posao. Du er doktor for konvencional medicin. Det stemmer. Og din jobb er veldig stresser, eller? Ja, det er mye stress i vår jobb. Hektiske dager, konstant arbeid. Hvor mye du har pasientene per en dag? Rundt 25 til 30 pasienter per dag. Znači on ima od 20 do 30 pacijenata svaki dan. Koliko tu ljudi prođe i dođe i da uteši i ljude koji dovedu pacijenta i da rade sa tim pacijentom i to je mnogo stresan posao. Realt det er veldig stressjobb. Jeg vet, og jeg jobber på klinikken, og jeg vet hva er det. Og faktisk vi jobber som på en maskiner. Bare kom. Ja. Og ikke lett, jeg vet. Men det går bra hva vi gjør. Vi bor i den planeten nå. Som... Ok. Jeg er veldig fornøyd som du kommer i dag, og veldig glad. Og velkommen du neste gang. Tusen hjertelig takk. Jeg kommer definitivt til å komme tilbake. Ja, jeg er veldig glad. Og jeg liker at du kommer. Tusen takk. Det er alltid koselig høydepunkt å være her. Ja. Tusen tak. Znači kaže da je veoma zadovoljan i Oslo je veoma daleko i meni je drago što je en doktor konvencionalne medicine dolazi kod mene na tretmane i gdje mu moji tretmani jako pomažu. Jeg er veldig fornøyd som min behandling hjelper deg. Tusen takk. Den gang som jeg knekker og strekker deg, du ikke mye knekke, bare litt. Veldig god forma du har. Ja, tusen takk. Helt frisk, helt fantastisk. Takker. Jeg er blitt bedre takket være deg. Du har hjulpet meg mye. Ja, og velkommen neste gang. Tusen takk. Toliko, dragi moji ljudi. Tak for den intervju og snakkes vi. Og velkommen neste gang. Tusen takk. Eto, dragi moji ljudi. Pazite na svoj mir i na svoje zdravlje. Posebno u ovim ludim vremenima. Mir svima i svako dobro.